sliter litt. Jeg har fortsatt fullt storseil, men jeg tok inn forseilet. Jeg har litt lyst til å reve storseilet. Det er stabilt og greit. Det er veldig mye seilbåter, vet du. Det må være en regatta. Jeg tror jeg telte 30 seilbåter i sted. Mister sikten, kan ikke se Vestfoldlandet nå. Det er rett før sola bryter gjennom igjen. Det har blitt litt mer sjø og litt mer liv, da. Det er bra. Seks og en halv knop. Øst, pøs, regnvær. Litt begrenset sikt, men ikke noe problem. Ikke noe bølger å snakke om, altså. Det er ikke direkte å bygge seg opp noe særlig. Det er noen dønninger på halvannen meter, kanskje, men det er greit. Ellers er det bare de vindbølgene som er nå, de er en halv meter, egentlig.